Jeg heter Håkon Myhre og daglig leder I Brødrene Myhre AS. Brødrene Myhre ble grunnlagt samme år som jeg ble født, I 1976, så det 45 år gammelt nå da. Jeg har ikke jobbet her hele mitt arbeidsliv, men jeg har vokst opp med bedriften, siden det en familiebedrift. Vi I dag 30 ansatte og utfører alle mulige oppdrag som har med boring å gjøre. Vi bruker trykkluft til å drive borrhammerne. Når vi roterer oss ned I grunnen, så må vi ha trykkluft både for at hammeren skal slå og for å få unna det som vi fortrenger av masser på vei ned. De kompressorene vi bruker jo veldig energikrevende. Det kreves mye energi for å lage trykkluft, og det jo ikke noe som alle byggeplasser har tenkt på. Og vi vil jo prøve å følge med på det grønne skiftet, og alle prater om at fremtiden elektrisk, også I anleggsbransjen. IR-serien bidrar til lavere utslipp fordi at den en veldig energieffektiv kompressor. Den frekvensregulert, og det kontra drift med diesel, så blir en frekvensregulert kompressor ekstremt energieffektiv. Det alltid gøy å jobbe med Brødrene Myhre, fordi at de fremoverlent og ønsker å se nye muligheter. Fordelen med en elektrisk anleggskompressor som E-Air at du får mye luft for penger. Det blir lite tomgangskjøring I forhold til en som går på diesel. Så på mange av de jobbene som vi gjør, da den akkurat passe stor og gjør de fleste oppgavene. Og siden E-Air en frekvensregulert kompressor, så har vi også erfart at den lager merkbart mindre støy enn en tilsvarende dieselkompressor. Vår visjon med E-Air-serien å til enhver tid levere en elektrisk transportabel kompressor til enhver applikasjon som markedet måtte spørre om.